Velkommen til julekonsert fra Borge kirke i Fredrikstad. Vi i Evangeliesenteret har etter hvert fått tradisjon på å ha julekonsert i desember.
Og i år så hadde vi tenkt et åpent arrangement, men forholdene er slik at vi måtte ha et lukket arrangement, og derfor er det noen spesielt inviterte, og de er ifra Østerbo og Varna Evangeliesenter her i kveld. Vi er veldig glad for alle dere som følger med oss i Evangeliesenteret hele året, men det gleder oss spesielt å kunne gi dere denne julekonserten i år. Ennå er det håp, er overskriften i Evangeliesenteret. Vi ønsker å gi alle som ønsker det en mulighet til å få et nytt og bedre liv. Og i år er det også mange som har tatt imot den muligheten og har fått begynne på et nytt og et bedre liv. I jula så er det dekket til julebord, og det er julegaver, og det er julesanger, og det er julestemning på evangeliesentrene. Enten det er et av våre kontaktsentre, dem er det 14 stykker av, og så er det 6 rehabiliteringssenter som også er dekket og pyntet til julehøytida. Vi er veldig glad for at vi har fått flotte sanger og musikere med oss her i dag, og jeg skal få lov til å presentere de. Du fikk en liten forsmak her, så da vet du at det er vel verdt å sette seg ned og lytte til og se på denne julekonserten. Først så vil jeg presentere en som kanskje er kjent for noen. Han heter Harald Høydahl og er en ettertrakta sanger og musiker. Og vi er veldig glad for at han avsatt tid til å være sammen med oss her i kveld. Og så har vi Anette Mortensen, som vi ønsker hjertelig velkommen, og vår egen Ole Petter Olsen. Og bak keyboardet der sitter Brynjar Hasle. Velkommen til deg. Og så på gitar har vi en som heter P.M. Karlsson. P.M. betyr for noe, men det kan du finne ut av senere. Og så har vi på bass her bak Nina Eide. Og så er det en som har navn etter hva han har av instrument. Han heter nemlig Morten Slåen. Så han sitter bak trommene. Vi ønsker dere alle hjertelig velkommen til konserten. Nyt den, og du skal også, som vi pleier å ha i våre sammenhenger, også noen personlige vitnesbyrd, og du skal få juleevangeliet opplest etter hvert, og du skal også få noe informasjon ifra vårt arbeid. Men nå setter vi i gang. Vær så god. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and ever pining, till He appeared and the Oh, night,
Chains shall he break, for the slave is our brother, and in his name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy in grateful chorus raise we, let all dark and lonely night. Tell me
this unfamiliar road, or one who says, follow me and I will lead you home. How beautiful, how precious the Savior of old, to love so completely the loneliest soul. How gently, how tenderly he says to one and all, child, you can follow me and I will lead home. Trust me and follow me and I will lead you Kom vi ikke I julestemning nå, så vet ikke jeg. Jeg har gledet meg til denne kvelden, og det så godt at vi kan være samlet både fra Varna og Østerbo her, og dere som ser på TV. Det kjempeflott at vi kan ha denne kvelden I fellesskap. Evangeliesenterets visjon å oppsøke, hjelpe og rehabilitere mennesker som har kommet I sosial nød på grunn av sitt rusmisbruk. Det visjon som Lise og Ludvig fikk. Og det det som bærer frukt videre. Og det derfor det så godt I dag at vi kan samles en skare av mennesker som har fått et nytt liv. For de fikk et møte med en levende Gud, og de fikk kjenne og oppleve hva som skjedde og leve I en rusfrihet. Nå skal vi høre to sterke vitnesbyrd. Vegard Gransjø, han jobber til vanlig på Østerbo, Og så skal vi høre Glenn Duesund Fossengen etterpå. Han også jobber på Østerbo Evangeliesenter. Så Vegard, skal jeg si litt mer etterpå. Så kom igjen. Jeg har lyst til å lese fra Romerne 1, og så vers 16 først. For jeg skammer meg ikke ved evangeliet, For det en Guds kraft til frelse for hver som tror, både for jøde først og så for greker. Ja, jeg heter Vegard, jeg 48 år. Jeg jobber på Østerbo Evangeliesenter som transportansvarlig. Og på Evangeliesenteret så får vi hele tiden se at evangeliet en Guds kraft til frelse for hver den som tror. For jøde først, og så for greker, og så også fra folk fra Groruddalen, faktisk. Jeg kommer fra Groruddalen, flere her fra Groruddalen. Selv om jeg hadde en fin oppvekst I Philadelphia, Oslo, vårt tilbudet til oss, barn og unge,
den tida var veldig godt, så var jeg en litt naiv, uredd gutt som søkte fart og spenning. Og det ble liksom ikke fart og spenning på det kristne livet for meg når jeg var ung. Men jeg må si det at jeg fikk en berøring av Gud. Jeg kjente at Gud kalte livet mitt. Jeg kjente det at spesielt på sommerleire og påskeleire som menigheten arrangerte, så kjente jeg det at Gud kalte på meg. Og jeg gikk inn i ettermøter og bøyde kne noen ganger og kjente det at noe skjedde. Men vet du hva, når jeg kom på skolen etterpå og sånt nå, og så kjente jeg det at jeg skammet meg ikke, men jeg var flau. Jeg var ikke den frimodige typen. Og så opplevde jeg det at hvis jeg drakk meg full, jeg prøvde på det etter hvert, ikke sant, å feste og sånt nå, så ble jeg frimodig, vet du. Og da tørte jeg løpe til jentene også. Og liksom ble jeg varm på innersiden og frimodig. Og det synes jeg var så spennende, så det ble mer og mer festing i tenårene og sånt nå. Og der traff jeg andre. Du vet, jeg pleier å si det sånn, at jeg vokste opp på Trosterud. Det midt mellom Tveita og Furuset. Så for deg som skjønner hvor det er, og hørte om det, så er det ikke rart det kan bli litt turbulent. Så det ble litt sånn da. Og vi festet og holdt på, vet du. Og plutselig i opplevelsen av det å være full, ikke sant, du er på byen, så er det noen som har noe på seg. Det var hasj. Og så prøvde jeg det. Og når jeg var 19 år, så hadde jeg prøvd det noen ganger, og fant den rusen veldig forlokkende. Og da begynte jeg hver dag å røyke hasj. Og da kutta jeg helt ut aktivitetene jeg var med på i menigheten. Og husker den siste gangen jeg var med og spilte trommer i et storband i Philadelphia. Og da spilte vi en åpen anstalt i Trøgstad, tror jeg det var. Og jeg satt der skjev i skøyta, vet du, og hadde glemt skarptromma. Så jeg måtte slå kantslag på den største tammen. Og jeg følte at alle så på meg, ikke sant, av de innsatte. At jeg var ruset. Jeg skal prøve å være kort. Og tida gikk, og det ble en løpebane i tyngre og tyngre rusmisbruk med tyngre og tyngre stoffer. Og det ble overdoser, det ble sprøytemisbruk, faktisk. Jeg kastet utstyret hver gang, for jeg visste at dette her skal ikke jeg leve. Dette er ikke noe jeg vil bli værende i. Og så kjente jeg det at jeg var et bønnebarn, vet du. Jeg hadde foreldre som ba for meg. Det var en menighet som ba for meg. Jeg fikk aldri fred i den verden der. Og jeg kjente det at jeg kjørte hjullaster på norsk gjenvinning den tiden der. Da. Og det var noen i Philadelphia som eide det stedet der. Og jeg satt og var etterjaget av Gud, og jeg skrudde på kristne radio. Og satt og lyttet til kristne radio. Og midt ute i den stormen jeg befant meg, jeg kjente det at jeg fikk menneskefrykt, jeg fikk angst, jeg fikk de forlokkende tingene som var spennende ved rusen, det ble til noe negativt etter hvert. Og så kjente jeg bare at jeg begynte å tenke på Gud, ikke sant? Og det var mor og fars bønner, det var menigheten sine bønner, som gjorde at Guds hånd, den nådde livet mitt. Og en dag i 95 så bøyde jeg kne, da kastet jeg meg ned i senga, og så overgav meg til Gud. Og da var ikke veien kort inn på evangeliesenteret. Og på evangeliesenteret så ble jeg åndstøpt og døpt før det hadde gått en uke. Og jeg var på evangeliesenteret i 3 år, og på evangeliesenteret, så jeg er en skikkelig sånn sentergutt, da jeg har vært i snart 27 år. Og det er jeg veldig glad for, altså. Vi som kristne folk, vi må støtte opp om evangeliesenteret. Vi må be for Trond og Anita. Vi må be for de som er ledere på hvert et evangeliesenter. For der blir sånne liv som mitt og andre sine liv, det blir helt forvandlet av Guds kraft, av evangeliet. Og dette her er et fantastisk arbeid, så jeg tror jeg bare stopper der. Så takk for meg. Ja, Glenn heter jeg og jobber på Østerbo Evangeliesenter. Jeg er baseleder der og trives med det.
Men det har ikke alltid vært sånn at jeg har vært på evangeliesenteret. Dette det 8. året jeg på evangeliesenteret. Jeg har vært rusfri i 8 år og har vært på evangeliesenteret hele tiden. Har liksom kommet inn i 2014 og har ikke vært ute etterpå. Sånn det når du møter Jesus. Jeg skal lese noen vers fra Johannes 1, vers 3. Alt blitt til ved ham. Uten ham ikke noe blitt til. Det som ble til i ham var liv, og livet var menneskenes lys. Lyset skinner i mørket, og mørket har ikke overvunnet det. Og for meg så kom mørket inn i livet når jeg var 13 år, og oppdaget det at jeg var farløs. Så var det et sånt svik over mitt liv, sånn at det kom et mørke sigende inn, som jeg ikke hadde kontroll over, og som bare ble sterkere og sterkere, det mørket. Det rart å kalle et mørke sterkere, men det var sånn at det ble tyngre og tyngre. Og det var en klo som lå over meg, som jeg ikke greide å komme ut av, og som til slutt ble min hverdag og min drivkraft, egentlig, at jeg søkte mer og mer inn i det mørket. Og rusen var en hverdagslig, det var helt vanlig. Det var det jeg trengte for å stå opp, det var det jeg trengte for å gå på jobb, det var det jeg trengte for å være sosial, det var det jeg trengte for å sove om kvelden. Det var liksom altoppslukende. Og til å begynne med så hadde man kontroll, trodde man. Og til slutt så var det rusen som hadde kontroll over deg. Mørket fikk mer og mer makt inn i mitt liv. Og på det aller mørkeste i mitt liv, hvor når jeg trodde at alt håp var ute, når jeg selv hadde sagt til det mørket at bare ta meg, så var det noen som formidlet lyset, og som hadde formidlet det lyset til meg gjennom mange, mange år, og som hadde fortalt om at det var et sted hvor det lyset ble formidlet, og det var evangeliesenteret, og det var min mor. Hun snakket varmt om evangeliesenteret, og jeg hadde en onkel som hadde vært innlagt på evangeliesenteret, og som snakket varmt om det. Og jeg vitnet om lyset når jeg var i mørket. Når jeg enda var omgitt av mørket, så vitnet jeg til venner om at det finnes et sted, evangeliesenteret, hvor det godt å være. Men jeg ville ikke dit, for jeg hadde jo kontroll. Men når mørket hadde fått all makt i mitt liv, så fikk jeg lov til å komme inn på Fjordtun, fikk lov til å bli formidlet lyset, tok imot lyset, og fikk lov til å kjenne på livet. Og kjente det at når lyset begynner å skinne, og når lyset skinner innifra, så begynner det å vokse. Og det er det som gir liv. Lys gir liv. Og nå er vi inne i den mørkeste tida på året, og så kan vi få lov til å formidle lyset. Er ikke det fantastisk? Og så ser vi det at mørket kan ikke stoppe lyset. Og det er fantastisk. Og jeg vil oppmuntre da, alle der ute, det står litt senere, at alle de som tok imot ham, de ga ham rett til å bli Guds barn. Og det var jo det jeg fikk lov til å oppleve. Jeg som var en farløs fikk lov til å oppleve Gud som far. Og få lov til å oppleve det hver eneste dag. Og så er det han jeg i all ære. For i meg selv så var det bare mørke. Når jeg tok imot livet, lyset, så kan jeg kjenne det at alt kan jeg makte i ham som gjør meg sterk. Så i ham er livet, og livet det er verdens lys. Amen. Fantastisk. Det fantes et sted som heter Evangeliesenteret. I fjor 2020 så var det 324 overdoser. Det er fakta for dere som ser på. Så mange tok overdose i fjor og døde. Og så var det, hvis du tar med alkoholrelatert, så var det over 700
dødsfall i fjor. Derfor det så viktig med et sted som evangeliesenteret, der man får komme inn, får tatt tak i rehabiliteringen sin. Nå går vi jula i møte, vi har julefest på våre kontaktsenter. Vi har juleaften på våre rehabiliteringssenter. Jeg snakket med Stian Ludvigsen som styrer kontaktsenteret i Oslo. På vei inn hit i dag så sa jeg, ja, men blir det noen julefest i Oslo da? Det liksom når det alt annet stengt ned, og hvordan gjør vi det? Nei, men da flytter vi det ut på gata da. For julefest skal det være, for det rusavhengig. Det skal være en julegave, det skal være ribbe, det skal være julaften for hver og en. Og det jo det som hjertet i evangelsenter, på alle kontaktsenter, på alle rehabiliteringssenter, så skal det bli julaften. Vi skal gjøre det så godt og så varmt så vi kan få gjort det, utifra også de forutsetningene vi har nå med pandemien. Ja, men hvor mye trenger vi da? Nei, men hvis du tar det cirka 2 millioner da, sånn, per hode, så jo det gave og mat, og det jo ikke mye. Og på kontaktsenteret så får du med seg en bærepose med mat opp og til. Så da tenker jeg, da det en sånn liten utfordring til deg som ser på. 2 millioner, så det en person som får en julaften. Og så kan du velge hvor mange personer du har lyst til å ha mulighet til å være med på. Men det jo en veldig fin invitasjon til å være en. Kanskje jeg skal sponse noen julaftener på noen som kanskje ikke får feire jul på en annen måte denne jula. Og så ser jeg bare tallet, det 1500 personer cirka, som får julaften gjennom våre kontaktsenter og rehabiliteringssenter. 1500. Nå trenger ikke jeg ta regnestykket, det kan du regne ut selv. Hvor mye vi, mange julepresanger. Ja, men hvis du skal få til det, ja, da kan du vipse. Og du som på konsert, vet du, det jo gratis på konsert i dag. Du som ser på TV, det gratis på konsert. Og har du på andre kirkekonserter, så koster det både 200 og 400, liksom. Ja, det, jeg hoppet litt der. Så du kan være med å sponse noen julegaver i stedet. Har vi lyst til det? Nå snakker jeg til dem som her i salen, men det jo det, dere som ser på TV, har du lyst til å være med på det? Og gjøre jula litt varmere for noen. Kanskje det den eneste julegaven de får i år. Og den har du vært med på å sponse. Du kan gi på Vips 27755. 27755. Så må tusen hjertelig takk for gaven til arbeidet. Og så må du nyte resten av konserten. Og husk på evangeliesenteret, vær med i bønn. Stå sammen med guttene og jentene som i rehabilitering. Og vi som jobber i senteret, vær med og løfte opp i bønn framfor Gud. Han ser, han vår forsørger, og han har omsorg for oss, og han har også omsorg for deg i din situasjon. Tusen hjertelig takk. Snumlet omkring i den svarteste natten. Da tente du stjerne med lys ifra deg. Jeg følte meg ensom, tom og forlatt. Da viste du tenkte på meg. Jeg stutret og frøs da du ga meg din varme. Du så vel at jorden var naken og kald. Du lengte til meg, du sendte meg varme og viste meg vei til en stad.
på jord. Nåde så stor, jeg ikke var alene, her jeg bor. Himmel på jord, nåde så stor, jeg ikke var alene, her jeg bor. Slåss så jeg litt, gjorde alt for å vinne. Hørte jeg englene synge om fred. Liv våpnene ned, det jul du må finne. Fred inn i hjertet et sted. Himmel på jord, nåde så stor, jeg ikke alene, her jeg bor. Himmel på jord, nåde så stor, jeg ikke alene, her jeg. Og det skjedde i de dager at det gikk ut et bud fra keiser Augustus at all verden skulle skrives inn i manntall. Dette var den første innskrivingen i den tid Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle gikk for å la seg innskrive hver til sin by. Også Josef dro fra Galilea, fra byen Nazaret til Judea, til Davids by som het Betlehem. Fordi han var av Davids hus og ett. For å la seg innskrive sammen med Maria, sin forlovede, som var med barn. Men det skjedde mens de var der. Da kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødde sin sønn, den førstefødde. Hun svøpte han og la han i en krybbe, fordi det var ikke rom for dem i herberget. Det var noen gjetere der på stedet som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Og se, en Herrens engel sto hos dem, og Herrens herlighet lyste om dem, og de ble meget forferdet. Men engelen sa til dem, frykt ikke, for se, jeg forkynner dere en stor glede, en glede for alt folket.
I dag det født dere en frelser, som Messias, Herre i Davids by. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne barn som har svøpt og ligger i en krybbe. Og med ett var det sammen med englene en himmels herskare som lovpriste Gud og sa, ære være Gud i det høyeste og fred på jorden, i menneskets Guds velbehag. Med det så vil jeg ønske dere som her en fredfull og god julefeiring på Varna og Østerbo. Og alle dere seere, vi takker dere for det dere med og hjelper og støtter Evangeliesenteret økonomisk. Og jeg ønsker dere alle en fredfull julehøytid. Takk. Sweetly singing over plains and the mountains in reply, echoing their joyous strains, singing Gloria, Gloria in excelsis. In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why this joyous reigns prolong? What a gladsome tiding be, which inspire your heavenly song, singing glory. And see him whose birth the angel sings. Come adore on bended knees Christ the Lord, the newborn King.
singing Gloria. Tusen takk. Jul. Mye sagt om jul. Kjernen I julen vel at Gud ble menneske. Det som så stort med julen, at Gud ble menneske. Og han kunne valgt å bli født inn I et palass. Han kunne valgt å bli båret på englers hender, svøpt inn I lys. Men han valgte en mørk stall, svøpt inn I halm og strå, omgitt av noen dyr, sine nærmeste og noen gjetere. Og Jesus, han kunne bli født inn I en mørk stall. Og Jesus fødes hver dag inn I menneskets hjerter. Og det finnes ikke et hjerte som for mørkt, så ikke Jesus kan fødes der. Mitt hjerte alltid var I Jesu fødero. Der samles mine tanker, så min sin hovedsøn. Der
Du har den selv jo kjøpt. Så skal du bli trolig her i mitt hjertes verd. Oh, tusen hjertelig. Spirits by thine advent here.
spares the gloomy clouds of night and that dark shadow. Tusen takk. Skal vi spille en forholdsvis ny salme, skrevet til millenniums, en millenniumssalme, skrevet til millenniumsskiftet da, i Sverige. Skrevet av Ylva Eggehorn, teksten. Og det en... den salmen jo ikke en julesalme, men den gir samtidig noen perspektiver, synes jeg... I jula. Og det står jo det at Jesus sier det dere gjorde mot en av disse mine minste, det gjorde dere mot meg. Og i den sangen her så møter vi litt Jesus i de situasjonene. Jesus som, ja men det barnet som, den familien som flykter, som seiler nå over Middelhavet. Der Jesus. Det barnet som i Jemen sulter, som ikke får mat. Der Jesus. Eller som sitter i et alkoholisert hjem som gruer seg til jul. Jesus sa, det vi gjør mot en av disse mine minste, det gjør vi mot meg. Og i julebudskapet så, Gud, han en giver. Gud, han gir. Jesus kommer, gir seg selv. Men vi har på begge sider av relasjonen. Gud gir, men også tar imot. For når vi kommer til de utsatte, så kommer ikke vi bare med Gud, men vi kommer til Gud. Så kom du da til sist. Du var en fremmed, en sann figur jeg hørte rykter om. Så mange malte sine bilder av deg. Du bar en annens bilde da du kom. Vi trodde du var en vi kunne kjøpe.
et navn å signe våre våpen med. Vi bygde katedraler mot de høye, men du gikk hele tiden lengre ned. Du et barn som ligger på et jordgulv. Du fryser om vi ikke griper inn. Du hater vold, berører våre kropper. Du byr de elskende på moden vin. Du stiger ut av alle tomme grav. Du en vind som sier det blir vår. Du kommer som en flyktning over fjellet. Du følger oss dit ingen andre når. Sang om livet som jeg glemte, den sannhet jeg forrådte dag for dag. Jeg svek meg selv, det speil jeg alltid gjemte. Bare dine brådyp, dine ansiktsdrag. Skal bære meg, en svart rost synger i nattetimen fram mot morgengry. Kan vi ikke gi bandene en ekstra applaus? Det blir fantastisk. Takk. Flinke gutter, holdt jeg på å si. Men det var feil. Flinke folk. Neste sang er, vi snakket litt om det på bakrommet her, det ikke noen julesang, men den passet inn i repertoaret, fordi jeg synger om en stall og en krybbe, og da tenker jeg, da er det julesang, ikke det? Hvis du har med stall og krybbe i sangen, da er det innenfor. Ja, vi sier det sånn. Det heter bekjennelser. Vi kjører da.
Jeg et menneske med skramme. Som ofte vil gi opp. Et menneske som du har vist nåde. Du har gitt meg en framtid og et håp. Du kjenner alle mine lengsler. Og det jeg skamfull holder gjemt. Du har sagt at de som strever kan komme til deg, komme hjem. Ditt velbehag. Hvert steg jeg tar, min pust, hvert hjerteslag. Hjelp meg, Herre, vær meg nådig, led meg på den veien som du ønsker jeg skal gå. Din kjærlighet slår sprekker i mitt hjertes harde skal. Det korset, det krybben. Det graven og en stall. Du har blitt min redning. Jeg har valgt å følge deg. Selv om jeg slipper taket, så vil du aldri slippe meg. La mitt liv få være til ditt velbehag. Hvert steg jeg tar, min pust, hvert hjerteslag. Hjelp meg, Herre, vær meg nådig, led meg på den veien som du ønsker jeg skal gå.
ble menneske, kom ned til vår jord. Født av en jomfru, Maria, Guds mor. Lys fra himmelen, håp for hver sjel. Gud er med oss, Immanuel. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Jeg vil leve, jeg vil vandre, jeg vil hvile i deg. Du Guds lam som kom for å gi deg selv for meg. Din er æren, din er makten, jeg vil synge det ut. Barnet i krybben, vår frelse og vår Gud. Gloria in excelsis Deo. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. Let heaven and nature sing, let heaven and nature sing. And nature sing. We will sing, sing, sing. Joy to the world. Sing, sing.
joy to the world, the Savior reigns. Let man the songs employ, wild fields and floods, rocks, hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. We will sing, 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 joy to the world, sing, sing, sing. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders and wonders of His love. Opening to the sun above, joyful, joyful we adore Thee, God of glory, Lord of love, and hearts unfold like flowers before Thee, opening to the sun above. Nå skal jeg gjøre noe jeg aldri har gjort før. Jeg spiller gitar. Vi må rå. Og så Anette også med da, på den her. Takk skal du ha. Ok. What child is this who lay to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthem sweet, while shepherds guard are keeping. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing.
haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. Oh. Okay. So bring ett tecken Herren giver, en jungfru födas skall, en son fullkomlig Gud, men dock fullkomlig människa. En härlighet från himlen, ett ljus som alla ser, ett hopp för dem som tar emot den gåvan som han ger.
Immanuel. Vår Gud är med oss, och om Gud är med oss, vem kan vara emot oss? Vår Gud är med oss, Immanuel. Så ska riket befästas och friden blir stor, där mörker och ångest nu är. Säg till den som nu vandrar i dödsskuggans dal, stå upp, ditt ljus är här. Så vad ska du då svara? Han kallar dig vid namn. En Gud som tog min synd och skuld och blev ett offerlamm. Och ingenting på jorden kan skilja dig ifrån den kärlek som han Tusen hjertelig takk. Fantastisk julekonsert. Harald Høydal og musikere, skal vi gi dem en ekstra applaus for at de stilte opp her. Da skal vi dele ut noen roser, og så skal Anette komme opp, og Ole Petter kommer opp, og så skal vi ha en avslutningssang her. Før det så vil jeg takke for følge. Fint at du fant tid til å bli med oss gjennom denne julekonserten, som vi gjør i samarbeid med vår samarbeidspartner Kanal 10, som vi takker hjertelig for et raust og godt samarbeid gjennom hele året. Takk til deg som fant muligheten å gi din gave til Evangeliesenterets arbeid. En takk ifra våre hjerter. Vi ønsker nå å avslutte med vel den mest kjente sangen som synges ofte i slike anledninger. Det er sangen «Deilig er jorden». Så takk til dere som følte oss. Takk til senterne fra Østerbo og Varna.
Takk til alle som har deltatt, og sangere og musikere. Og så er det på tampen et eller annet som skal skje. Nå får jeg ta over. Trond og Anita Eriksen, kom opp på scenen. Eriksen er jo her allerede. Da er det en liten julehilsen fra oss alle til lederne på Evangeliesenteret med Trond Palmgren Eriksen i spissen. For den jobben dere gjør, og jeg vet at Anita er en stor del av arbeidet. Uten henne ved din side så hadde det ikke gått an. Og vi er alle så stolte av dere for den jobben dere gjør dag etter dag, uke etter uke, år etter år. Det er noe med å være visjonbærere som bærer det videre. Så dere som ser på, være med å løfte opp Anita og Trond i det arbeidet de står i. De er helter i Guds rike, og det er så stort. Da skal vi avslutte med Deilig er jorden, og dere skal få lov til å synge med på siste verset.
jul, alle sammen.